Ja, da, Migas. Så det blir torsdag. Den første overskyet dagen på lenge. Det har jo bare vært sol og sol og sol og sol og sol. I morges var det en liten regnbyge, så skal det komme enda mer regn i morgen. Og så skal det ta seg opp igjen ifra, fra lørdag av skal det bli ganske fint. Da. Men det er kaldt i forhold til det vi vandrer med. Det er der stort sett over hele Spania for så vidt. Ja, det blir bobiltur på oss i neste uke. Akkurat hva for en dag vi starter, det vet jeg ikke. Da kommer i hvert fall reisebrev når vi gjør det. Det er noe som har skjedd her i byen som ikke er kjekt i det hele tatt. De har stengt kioskene på plassen. Vår favorittbar er stengt. Det går ikke an å sette seg ned på plassen og nyte en billig halvliter lenger. Du må sette deg ned på en av de dyre som ligger i utkanten av plassen. De har hverken sol eller miljø eller gode priser eller hårer. Altså, han Bovelianer, han var min favoritt. Han var rett og slett bare helt enormt kul. Nå er det ikke, det eksisterer ikke lenger. Det er bare trist. Det er alt denne videobloggen kommer til å handle om. Dere får ha en riktig, riktig god torsdag.
Plaza de España har mistet hele livet. Se her. Dere ser forskjellen. Det er ingen uteserveringer her lenger. Se her. Det er helt sinnssykt. Se her. Japanene har fått viljen sin. Det er ingen uteservering i kioskene lenger. Faen, ta den der jævla ajudamentoen! Altså, jeg kommer aldri i mitt liv til å besøke en eneste av disse drittbarene her. Dette var vår bar. Dette var vår bar. Faen, ta politikerne! Faen, ta jævlene som er ansvarlig for dette! Brenn i helvete! Brenn i helvete, noen jævler som er ansvarlig for dette!